Jeg heter Hans Stumberg. Driver sammen med Bjørg. Vi driver vel 2000 mål med korn. Nå vi på et av jordene vi har her, og her har vi havre som vi har sådd. Og det jo på dagen i dag akkurat en måned siden det har vært sådd. Det var kjempefine forhold da vi sådde i vår. Det var tørt. Da var vurderingen også at vi måtte så kanskje litt djupere enn normalt. Normalt så ligger vi på rundt 3 cm. Nå har vi lagt det på cirka 4. Det som var her i fjor, det var høsthvete. Kuban var her i fjor. Veldig bra avling. Mye halm. Det ser vi jo litt her også nå, at det ligger en del halmrester i toppen. Her lå det i stubb til i vår. Det ble kjørt 2 runder med Swift og sådd. Her det også tromla etter at vi sådde en 4-5 dager etter. For det var så tørt, og ikke var det spådd regn i framover, så vi tromla. Når vi går og ser her nå, så ser det jo nesten ikke ut som vi har vært her med trommelen, for det løst i toppen. Vi har fått lite regn. Vi har vel ikke fått totalt mer enn, ja, vi vel nok under 20 mm siden vi sådde. Med alt vi har fått, fikk en periode med litt sånn snøblanda greier, men i området her så er vi har kryssing mellom Vorma og Glomma i nærheten her, og der deler som regel vær seg, er lokale værbygger. Men det har gått smått, det har vært kaldt. Vi har vel nesten, vi har hatt mer minusgrader enn plussgrader om natta siden vi sådde. Selv i natt så var det, vi jo på 21. mai i dag. Vi hadde ned mot null, kanskje en minusgrad i natt også. Vært veldig fint på dagen nå. Hatt mye vind. Det har gått smått med plantene. Vi på 2 blastadier her nå. Hadde det vært normalt år, så skulle vi kanskje hatt, eller hadde vi tida i forhold til et normalt år, og en måned så det jo som regel ugrassprøyting. Her det litt tidlig for ugrassprøyting. Plantene lite ugras. Litt på grunn av at det kaldt, sikkert. Og så her går det nok i hvert fall en uke. Nå det spådd kanskje litt nedbør til helgen, så om kanskje en uke at det blir ugrassprøyting her. Det sånn jeg vurderer akkurat nå. Det som vi også har gjort her, her det sådd 22 kilo med Haga havre. Det sådd 40 kilo med 2411 pluss 10 kilo startgjørsel. Så per nå så har denne fått 9 kilo nitrogen. Jeg gikk og tenkte på i denne uka som gikk om det hadde vært lurt å kjøre på en liten dash med kalksalpeter for å sprite på den litt. Men det har jeg lagt litt på is, for det tidlig. Plantene har ikke utviklet seg fælt ennå. Det bra med røtter, men jeg tror ikke det går lenge før han skal få noe delgjørsling. Og jeg har lagt opp til 2 delgjørslinger. Vi må jo se veksten framover. Vi må ha litt nedbør for å vi skal håpe det. Og dette skiftet her, det et stort fint skifte, flatt og fint. Altid veldig bra avling. Jeg vel egentlig skuffet hvis ikke vi har 600 kilo med havre her på dette skiftet. Det bra PO, det alt ganske bra her. Så, og i fjor så var det jo over 1000 kilo med høsthvete her. Det var jo unormalt bra, men bra for lommeboka da. Ja, hvordan når du 1000 kilo? Det tror jeg du legger, mye av grunnlaget legger om høsten. I hvert fall i vårt område, så skal du oppnå de avlingene, så må du så tidlig. Da du nærmer deg 10. september, så detter avlingsnivået, det jeg helt overvist om. Det du forstod før det har potensialet. Alltid lettvint å være etterpåklok, men det som ble sådd i fjor i vårt område,
Det jo, kan vi vel si, dårlig nå, for det har vært tørt. Det var kaldt i fjor høst. Unormalt kaldt var det i fjor høst. Så det ble for dårlig med planter. Det har ikke vært noe problem med overvintringen. Det har vært lite utvintring, men plantene står i ro. Så det nok, og så klart det at og i fjor var det et år ikke likt. Så på alle nullfelter vi hadde i høstvet i fjor, var jo opptaket mellom 5 og 7 kilo nitrogen. Nå kan vi se hittentil i år, så det ikke ett felt i Norge som har tatt opp mer enn 1 kilo. Og det faktisk 5 kilo forskjell. I fjor så kjørte vi på i gjennomsnitt 28 kilo nitrogen på høstveten til 1000 kilo. Hvis vi skal sammenligne direkte, så hadde vi jo, skulle vi jo vært på 32-33 kilo enn da, i forhold til det bakken når det ikke tar opp noe i år. Så det nok et parameter som man virkelig skal følge med på, når han, i hvert fall hvis han skal ha de store avlingene når det gjelder høstskolen. Det det som spennende, det ikke et år som likt. Det og her har jeg sådd havre, rett og, for her hadde var det høstvete i fjor for å få et annet vekstskifte. Dette det flatt her, har lett for å gå ut nå høstkorn hvis det dårlig vintre. Og her det i hvert fall, må det sås tidlig, skal vi ha noe, eller så så jeg ikke på dette skiftet her. Vi har en del annet areal som bedre egnet til høstkorn. Grunnen til at det ble her vi hadde i fjor, for i 2018 så husker vi jo tørt og sånn det var, så da var jo all tresking var jo ferdig i midten til august, så da var det jo veldig god tid til å etablere, og så da ble det jo sådd høstvete her den 25. august i 2018. Så den ble jo etablert kjempefint da i 2018, så da vi hadde vel ikke på de over 2000 målene, så hadde vi kanskje 2 mål som gikk ut. Så det var jo veldig bra. Men det tilhører sjeldenheten at det så lite går ut da. Du veldig opptatt av å få røtten eller få planten til å utvikle seg raskt og godt fra start. Hvordan det du legger til rette for det? Ja, det jo med bruk av startgjørsel så får du jo da fosfor og nitrogen nærme frø. Vi har jo valgt å kjøre 10 kilo. Mange kjører jo bare halvparten, 5 kilo. Da får du en halv kilo nitrogen, og så får du en kilo med fosfor, cirka. Og det kan kanskje være nok, men jeg synes det litt i underkant. Sånn som den havreåkeren her, den trenger jo egentlig en avling med både halm og korn, så trenger jo den fort 3 kilo med fosfor. Og hvis jeg legger på 10 kilo, så har jeg 2,2 med fosfor. Og så det jo med 40 kilo med 24-11, så har du 0,8 med fosfor. Så da jeg faktisk akkurat på limit av det åkeren har behov for. Og skal du klare det med noen annen fullgjørsel, så må du opp i så enorme mengder, og da blir det jo alt for mye nitrogen. Så det klarer du jo ikke. Så det jo egentlig pluss at det, i hvert fall på Romerike, har det nå vært husdyrløst i 50 år på veldig, veldig mange eiendommer, og det gjør at vi har tappet arealene våre for fosfor, for vi har jo ikke tilført noe husdyrmøkk. Så det var vel en litt sånn aha-opplevelse som både jeg fikk og landbruksrådgivningen med meg og flere, at vi hadde synkende fosfortall. Og det jo at vi 22410 jo en gjødselslag som har blitt brukt veldig mye i over mange år. 21410 var jo en vi hadde for en del år siden, og det jo bare 4% med fosfor som i dem der, og det blir jo, hvis du har på 50 kilo da, så det jo 2 kilo fosfor. Da ligger du i gjennomsnitt, tror jeg, på veldig mange bruk, så har du ligget i underkant på fosfor med kanskje oppimot en kilo. Og du får det over år, og du vet aldri hva som tilgjengelig i sesongen. Og sånn som i år, som vi ser nå at det så lite nitrogen som tilgjengelig, at jeg tror at det henger sammen, at det like lite tilgjengelig om det fosfor eller kalium som i bakken.
det tror jeg samme som nitrogen. Så hvis vi ser fra fjoråret som vi kanskje det var 5 kilo som var tilgjengelig i bakken, og i dag i år det bare 1 kilo, da det jo bare 20% da, sånn lettvint huregning her og nå, som tilgjengelig i forhold til det vi hadde. Og nå det jo veldig mange steder nå som de ser at det begynner å bli litt sånn lilla farve på bladene og greier, og det jo to ting. Enten så det kulla, eller så det fosformangel denne tida på året. Når vi ser nå på disse plantene her, nå det, vet vi det at byggåkeren vel den som lider først av både fosformangel og kulla. Havren nok litt tøffere, men når vi ser på disse plantene her, så ikke de mye dårlig. Her det, jeg må vel si at dette ser egentlig veldig bra ut. Men en ting jo å tilføre gjødsel, og en annen ting jo plassering av den. Hvordan ja. Det når du sår? Den går i samme labben som sålabben. Startgjørsla går i samme sålabben som i egne rør, så den detter ned ved siden av såkennene. Vi har jo også mulighet på vår maskin å kjøre, legge litt grann fullgjørsel sammen med såkennene. Det har vi også drevet og kjørt en del med. Det vi da har sett at da kan vi få sviskade med å gjøre det. Og vi hadde jo med forsøksringen en del år og hadde forsøk på det, og vi hadde avlingsøkning hvert år. Vi hadde aldri avlingsnedgang selv med sviskadene. Opp til 7-8% avlingsøkning på de beste tilfellene. Når disse tidligere forsøk med den som egentlig startgjørsel har jo hatt helt opp i 80 kilo avlingsøkning på målet med bruk av startgjørsel. Og det som ettertid var litt dumt nå, det at den vet aldri i året, men her skulle egentlig jeg ha skrudd av hele greien og fått laget et ordentlig forsøksfelt. Det har jeg ikke gjort. Det var litt nedtur. For nå så kald vår og nå så i år så skulle vi, hvis det riktig de tallene vi hatt før, så skal vi egentlig ha ganske kraftig avlingsøkning her nå i år. Men dessverre så har jeg ikke stengt av. Jeg har kjørt på alt. Det var litt dumt, men sånn det. Jeg ganske overbevist om at jeg har 50 kilo i gjennomsnitt. På grunn av det? Dette jo 4 uker siden jeg ble sådd. Vi ser jo her at det jo veldig bra med røtter. Når det kaldt, så virker det jo som at han utvikler røttene mye bedre enn at han vokser oppover. For at hvis, jeg synes jo han skulle ha vært, her ser jeg jo to blader bare. Det jo ikke fullt utviklet blad nummer to engang på en måned. Da har det ikke gått veldig fort. Og det nå egentlig de siste 4-5 dagene som vi har sett at han har begynt å vokse litt mer oppover. Ja. Med litt fasit i hånd nå, så hadde jeg visst det, så tror jeg kanskje at jeg skulle ha sådd en halv centimeter grønnere enn vi har gjort. For jeg synes kanskje den litt lang her, men får vi fortsatt tørt fremover, så det nok kanskje en fordel. Du var inne på det med tidlig rotutvikling, men det skjedde mye under jorda selv om det ikke skjedde så mye over. Ja, det har skjedd mye under. Unormalt mye. Det veldig sjeldent at du ser så mye røtter som vi har her, så tidlig. Og det med at vi har så mye røtter, så vil det jo, her det jo, vi sår jo på, det 15 cm radasand, det jo 30 cm bort til gjødsla. Og som vi har gravd opp her tidligere nå, så fant vi jo røtter som var i hvert fall 10 cm lange. Og da det jo nå antageligvis flere av røttene som har kommet fram til fullgjørsla. Så, og det kan være at den
Vi sier at vi har hatt avlingsøkning tidligere, men nå kan det hende at røttene får tak I fullgjødsel noe før igjen et normalt år. Da. Det jo, det vet vi jo ikke. Det litt gjetning. Det jo bra jordstruktur her da. Det bare detter ifra for det andre. Ja, har det noen effekter liksom? Positivt negativt? Veldig positivt for mikroorganismen at du har det I toppen. Men det var men marken har krepet nedover tror jeg. Det var moro å prøve litt djupere. Så bare det med sikker spaden ned, det samme. Jeg har ikke noen plogsåler, vet du. Her det mer leire, vet du. Men når du ser på sådybda, så jo den ganske lik da. Du ser jo her, jeg kan jo bare gjøre sånn da. Bringe. Og det I kalde stand du klarer å gjøre. Her ser du røttene. Og dette, hva for dette for en åker? Det her bygg Brage. Dette da så den 19. April. Relativt mye røtter og god røtteutvikling her også. Veldig. Der det mest sannsynlig et kønn fra startgjørsla som har ligget helt inn på frø. Der, sånn blir sviskade. Den det sviskade på. Du ser den har kommet litt grann.
Og så har den bare blitt gror nedover i stedet. Her det jo ikke noen sånne som noe blåfarve eller lilla farve på. Og det har det vært noe av i området her ellers? Ja, mye. Og det jeg ganske sikker på hvorfor det ikke her, det på grunn av statuesla, hvor han har fått tak i fosfor. Mindre halm i toppen her enn det var der oppe, det vi enige om. Men jordarbeidingen lik? Jordarbeidingen lik, men her har jeg drevet redusert jordarbeiding i 20 år. Der oppe de siste 10. Så svaret da at det mer mikroliv som bryter ned? Mm. For her var det også i stubb i høst, i vinter. Her er det en helt annen jord enn der vi var i stad. Det er det. Helt annen jord. Og her ser du jo at selv med bare to dagers forskjell på såtidspunktet, så er jo byggåkeren her kommet lengre enn den havren. Men du la sikkert ikke merke det når du kjørte med bilen nå, men jeg gjorde det. Det var 2 grader temperaturforskjell på jordet der oppe enn der her nå på bilen, når vi kjørte hit. Ja, det mer behagelig shorts her. Temperaturen til å være rundt 10 grader der oppe i stad, her det i hvert fall 2 grader varmere. Minst. For den ikke kald og holdig. Det var den jorda der oppe, var kald og holdig. På den siden var det høstraps, og på den siden var det høstveit. Sampo. Det en som har kommet litt akkurat så vidt kom igjennom. Her ser du på, her det jo snart i ferd med å begynne å bli sånne, ja, navnene har jeg så stille nå, men sånn som fikser nitrogen. Rhizobium-bakterier? Ja, ja. Hva dette, og når dette sådd? Dette sådd den 18. april. Det erter Ingrid. 35 kilo med PK-gjørsel pluss 10 kilo med startgjørsel. Har den fått. Den har jo laget bra med røtter da, allerede. Thank you.
for stor vannmengde. Ja, men tør du å skrønne? Nei, aldri tørt. Men jeg tror at vi kjører med for stor sårmengde. For så tett med frø. Her blir det konkurranse. Tror jeg. Men blir det tørt, så kan det hende at det en fordel, men... Jeg tror kanskje at det... Vi skal være litt tøffere til å skru såmengden ned, ja. Altså. Og i hvert fall når vi, sånn som vi kjører her med startgjørsel, så vet vi jo det at plantene får tak i næring rimelig fort. Og da vil det jo kanskje de... det er vel ingen tvil om at det er for mange planter, da blir det for stor konkurranse, og da blir de kanskje litt små og dårlige, de som er, men at det er litt lengre avstand. Se jo på når du sår hybridrog til høstkorn, så er vi jo ned på 8-9 kilo på målet, og det blir jo kjempeavling. Så nå skal vi ikke sammenligne vårkorn og høstkorn, da. Det kan vi jo ikke gjøre, men... Men apropos såing, så har du mange års erfaring med å så med pronto. Hvorfor valgte du i sin tid å investere i en sånn såmaskin? Vi skulle ha kombimaskin, og vi ønsket oss en 6 meter. Vi kjøpte jo maskinen vår i 2010, og da var det jo ikke så veldig mange merker å velge i heller. Og så hadde jeg jo studert den der Horsch-maskinen, og den var veldig tiltalende. Og så var det jo dette her med at du kunne legge noe gjødsel sammen med såkenne. Det var vel den eneste maskinen jeg visste om, som hadde den muligheten den gangen. At vi nå har sett på et sånn biodrill, eller duodrill, eller hva vi kaller den, for å kjøre startgjødsel, det har jo kommet nå i ettertid. Jeg kjørte jo med Rapid tidligere, og der hadde jeg jo også startgjørsel. Og jeg gikk jo ville jo ha det igjen, for jeg så jo at jeg hadde avlingssvikt når jeg ikke, over år, når jeg ikke hadde startgjørsel med. Så da har du økt litt på kapasiteten nå på den kassa di? Det har jeg også gjort. Hjemmebygd påbygg. Og den kassa, den rommer jo 500 kilo med startgjørsel. Og det er jo, og da, og det, når jeg kan kjøre 10 kilo, så har jeg jo 50 mål i vendinga, og det passer jo fint, veldig fint til kassene og det andre når du har såkenn og gjørsel i. Da. Så... Den hadde gått litt når du kjøpte den, men du har fått kjørt den en del mål også. Ja, nå har vi en gått over 40 000 mål på den, så han... Han har gått. Det har vært veldig. Det er klart at noe vedlikehold har vært med noen slanger som vi hadde jo. Vi skiftet jo alle slangene for en par år tilbake, og det, da var det det at det er jo slitedel. Det går jo såpass mye vare igjennom etter så mange år og så mange mål, så da begynte det noen slanger å bli litt sprekker og noe høler, så da tok vi runden, og da skiftet vi alt for å... Vi kunne ha skiftet bare dem som var dårlige, men da tok vi alt. Ellers så har det ikke vært veldig mye annet vedlikehold. Det har jo hendt at vi har fått ødelagt en gjødsellab og en sålab borti noe stein eller fjell eller noe sånt, men det skjer jo med alle. Og det mekaniske slitedelen, eller det som går i jorda? Jeg har aldri skiftet en skål, hverken på sålaben eller gjødsellaben. Det er jo utrolig bra virke i det stålet må være. For det er vel kanskje en halv centimeter på diameteren som er slitt. Så den går mange mål til. Og jordsmånene her, det er ikke mye stein? Det er ikke mye stein, det har vi ikke. Vi har vel egentlig ikke stein. Vi har ett jorde som det er ørlite grann stein på, det er alt. Kjørte en tidligere, så hadde drevet med en del leiesåing. Da kjørte vi på en del areal som det var noe stein på. Og det var de gangene som jeg har fått ødelagt noe gjørselabbe, og det var jo at gjørselabbe er byttet på Mor Norge, uten at jeg løftet opp, og da ble det for dårlig plasket. Så da ble det litt filler. Det er jordsmannene, hva er det for noen jordarter du har?
Vi har alt ifra den skarpeste sandjorda, det ikke så veldig mye. Den heldigvis det ikke så mye av den, for det, på det verste der så har vi den 20 mål som åkeren ser fantastisk ut frem til Sankthans, men kommer det litt tørrvær da, så vokser den nedover, og det 200 kilo kønn. Det det som på det arealet. Det ellers så har vi noe planert leire. Vi har jo, det jo lett leire som vi har på det stort sett alt sammen, og det det jo på det skiftet vi står på her også. Vi har jo egentlig, det jo ganske, i hvert fall til å være på Romerike, så jo et ganske høyt avlingsnivå på de arealene vi har da, det det. Det henger vel litt sammen med at vi har vel prøvd å fått grøfta og kalka og gjort det vi kan for å prøve å ta ut best mulig avling. Det tross alt kilo korn jeg lever av. Så det må vi. Såmaskina di, altså, den 2010-modell eller kjøpte du den i 2010? Kjøpte den i 2010, den 2009-modell. Hvor mye areal sår du per år? Og vært nå siste året her så har vi ikke hatt veldig mye leiesåing. Men tidligere så hadde vi kanskje det dobbelt av det vi hadde selv. Grunnen til at det mindre leiesåing, det at jeg anbefalte dem jeg sådde oss å skaffe seg såmaskin selv. Rett og slett, for at jeg synes det ble for mye, og for jeg prøvde jo å drive eller så gjøre det på samme måten som jeg gjorde selv, og da ble det egentlig såing, selv om det stor kapasitet, så var det var for mye arbeid, rett og slett. Så det har vi kuttet ned på, for det å heller bruke tida på eget areal. Hvordan synes du det å få til et godt håndverk når du ute og sår med den maskinen? Ja, maskinen gjør en fantastisk jobb. Det gjør den jo. Det vi har sått både noe direkte med den. Det jo egentlig per definisjon ingen direkte såmaskin, men vi har sått direkte med den, og det har fungert det også. Det jeg liker aller best, det for å få etablert, ikke det at det på grunn av maskin, men det rett og slett, har jeg fått tatt ei harving om høsten, og da klarer jeg med ei harving om våren. Og da, det da de årene jeg har fått gjort det på det meste arealet, da har jeg hatt best avling på vårkornet i hvert fall. Når det gjelder høstkorn så har vi bare harvet en eller to ganger, og så har vi sådd. Det har ikke vært noe problem i hele tatt. Altså innstillingsmessig, bytte av såvare, hvordan det å bruke maskinen sånn sett? Ja, veldig enkel å ta dreieprøve og den biten der. Og disse sovevalsene jo forskjellige sovevalser til forskjellige. Det går jo egentlig på mengde vare du skal ha ut. Nå jo stort sett de samme vi kjører med hele tiden. Bortsett fra hvis vi sår, når vi sår høstrapp, så må vi jo inn med en mye mindre valse. Det ja, en kvarter 20 minutters jobb. Og skifte da til rapsvalse. Det jo null stress, og han jo veldig nøye på dreieprøven. Skal jeg så 20 kilo så, på 300 mål, og jeg tar med meg til 20 kilo vare ut på jordet, så må jeg ikke reise hjem etter en sekk til. Det skjer aldri. Det han, når du har stilt den inn riktig, så går det der. Og samme gjelder om jeg så draps og greier, skal du så en halv kilo på mål og du har i 100 kilo, så holder det til 200 mål. Og du bør ikke stoppe og se om det snart tomt, det bare å kjøre. Da igjen 3 kilo når du ferdig. Så nøye den. Sånn, altså, sådibder, gjørseldibde, hvordan det du, stiller du mye på det, eller det mye? Nei, det stiller vi veldig lite på. Han
Er veldig bra på sådybde uansett om det er både litt ujevnt etter harving eller om det er noe løsere eller noe hardere. Vi har jo areal her, sånn som på dette skiftet vi står på her, så er jo her, akkurat her vi står nå, er jo lettleire, men litt lenger ned her så har vi jo et område som det er litt myraktig på, men det blir samme da, sådybde der. Det er, han holder samme sådybde, det er nesten samme hvordan forholdet er. Så vi ser, vi er, sjekker ganske ofte sådybda når vi driver og sår, men det er veldig sjelden at jeg setter inn et klips til eller tar vekk et klips for å få enten djupere eller grunnere. Det Når du kjører inn på et nytt skifte, hvordan er det du legger opp kjøringen? For du bruker blant annet GPS-signaler til litt hjelp. Ja, vi har seksjonsavstenging på maskin. Mine egne arealer, de har jeg jo, ligger jo inne på skjermen. Så vi, da kan vi kjører jo med 24 meter sprøyte, så da har vi en vendtegg på 24 meter. Og det kan jeg legge inn på skjermen, at jeg har en vendtegg på 24 meter. Det jeg i praksis gjør, det er at jeg legger den på 23 meter, så jeg får 1 meter overlapp. Og det er og da stopper maskinen automatisk når jeg kommer til venteeggen, så det jeg ser på skjermen, jeg ser jo når han slutter å sår, og da løfter jeg opp maskinen og så snur jeg. Nå de siste årene så med GPS-signaler og RTK og greier så er det så nøyaktig, så vi sår nå annethvert drag. Så det da, og da begynner jeg alltid med et sprøytespor. Og så med 6 meter og 24 meter så går jo det opp, så når jeg kjører da begynner med sprøytespor, og så er det jo stegerne opp sånn ikke så sprøytespor tilbake igjen, og så er det et nytt sprøytespor igjen, og sånn gjør jeg da med en maskin. Og når den maskinen er tom, så kjører jeg tilbake igjen der jeg startet og begynner med sporet ved siden av, og da er det annethvert drag tilbake. Da tråkker jeg kun én gang på vendeteigen der jeg snur. Selv med 6 meter og 24 meter så vil du tråkke 3 ganger på samme flekken på noe arealet når du kjører ved siden av hverandre opp og ned. Og så så vi venteeggen alltid til slutt. Og det, så nei, det fungerer helt suverent. Det er litt viktig å kjøre med samme farten inn og ut på venteeggen i forhold til seksjonskontrollen for at han skal. Og så er det jo det at såvalsene, de er jo styrt elektrisk, farten. Jo fortere jeg kjører, jo fortere går jeg rundt. Hvis jeg kjører på hjulet inn mot venteeggen i 12 kilometer, så har jo valsene gått veldig fort. Og når jeg da snur igjen og kjører da 6 kilometer inn på hjulet, så starter jo valsen på det han stoppet på. Og da går den veldig fort med en gang. Og det tar jo alltid litt grann tid til han har regulert seg inn igjen. Så det er samme farten ut og inn, det er ganske viktig. Så jeg kjører en sånn cirka 6-7 kilometer inn på, og ut på venteeggen. Tidligere så var jeg nok litt hissigere på å kjøre fortere når jeg sådde. Så da sådde vi nok igjen 13-14 kilometer. Nå i år så, og tidligere nå senere året så har jeg ligget på rundt sånn 12 kilometer. Det synes jeg er en behagelig fart å kjøre i. Og ikke minst med det der med at det er litt viktig å kjøre med samme farten ut og inn, så blir det for litt, synes jeg, det blir litt for stor varer. Sånn, jeg har aldri sett det på åkeren, at du ser at det er litt tettere eller litt dårligere ut eller inn på venteeggen. Det har jeg aldri sett, så han justerer seg jo rimelig fort da, gjør det. Det er jo på startgjørsla, så er det jo det er jo en egen tank og en egen sopp til startgjørsla og egen rør, så ned på sålabben, så vanligvis så går det jo ett rør ned på sålabben. Jeg har jo da 2 rør, så da neder så står en Y, da kommer jo da såken i den ene og startgjørsla i den andre.
Og da på den med startgjørsla så det et perforert rør som står helt nederst. Det for at lufta fra startgjørsla skal bli borte der så du ikke skal få enda mer luft ned i sålaben så du skal så korn eller gjørsla skal blåse ut av sålfura da. Så det har fungert veldig, veldig fint. Det jo alt, og alt dette her har jeg fått ifra Hors. Det jo originale deler dette. Og sånn rent teknologisk også, så har denne maskinen til tross for at den 11 år gammel hengt med i utviklingen? Ja, jeg har skiftet hjernen på såmaskinen to ganger i perioden. Og det at utviklingen går jo videre når det gjelder GPS og alt sånne styring og traktorer og greier. Og det blir mer og mer greier for at maskinen skulle takle hjernen på GPS-en og hjernen på traktoren eller hva det måtte være. Det inne på noe jeg ikke kan så veldig mye om, men dette må jo snakke sammen. Og det har det, når vi har hatt riktig hjerne til riktig maskin, så har jo ikke det vært noe problem i hele tatt. Det fungerer veldig bra. Vi hadde jo var jo litt uheldig for to år siden at vi hadde noen ubudne gjester på besøk som tømte verste for skjermer og kuler av GPS-utstyr. Vi fikk jo tak i det ganske fort igjen, men da hadde det jo kommet noen nyere versjoner i forhold til det jeg hadde før. Og da måtte jeg skifte hjernen på såmaskinen, for da var det var for mye data som gikk i det, så det som skjedde egentlig, det fungerte for så vidt. Men hvis du tok hånda på skjermen i traktoren, så var den varm. Så det, men når vi fikk skiftet hjernen, så var alt innenfor igjen. Så det. Men apropos data, så jo, du glad i å ta vare på data, så det litt kanskje utfordrende å håndtere det, men det har du søkt litt bistand for? Det har jeg. Jeg har bare innsett at jeg klarer ikke å alt dette her alene, så jeg har jo formet med meg hjelp til det. Nå har jo landbruksrådgivningen også startet opp med dette her, så da er det vel noe hjelp å kunne få der. Ellers så har jeg hatt andre som kan mer om det enn meg, for det akkurat det som på såmaskinen og traktoren og styring og alt dette her, det har jeg bare måttet sette meg inn i, men det som vi nå, neste skritt vi har tenkt å gjøre noe med, det rett og slett å ha laget styrefiler til både gjødsel og såkorn. Så vi kan legge inn det og gå inn på avlingskart og bilder og greier vi har på forskjellige arealer og legge inn sånn som på dette her i skiftet her, så hvis vi nå hadde vi kan jo bruke kroppsatt eller en drone eller noe sånt, så kan vi jo nå både nå og senere og kjørt noe drone eller noe sånt over her og se på for inne på hele, når du ser ovanifra så vil du se veldig godt hvor det bra og hvor det dårlig. Jeg har vel ikke noe sånn stort mål å skulle spare så mye på gjødsel eller såkornet, men det kan hende at vi kunne på arealer som vi har kupert og det mye mer leireinnhold, at det kanskje hadde vært riktig å ha på 30 kilo såkorn på det arealet, og når vi kommer inn på sånn areal som likt som dette, så kunne vi kanskje klart oss med 12-13. For vi ser jo det nå, så tørt som det nå, så har åkerne hatt problemer med å spire ordentlig på de hardeste kula. Og da litt mer frø der, det er ikke sikkert det hadde vært så dumt. Og det samme gjelder jo med gjødsla. Det jo på noen skifter som gjødsla virker, eller plantene tar opp mer gjødsel enn andre skifter da. Så det det vi har tenkt å prøve å fortsette begynne med litt nå. Hva har du mest trua på? Varierer gjødsel eller varierer såkorn? Jeg tror vel egentlig vi tjener mer penger på varierer såkornet enn gjødsla. Og det sånn som vi ser på det vi gravde opp her sånn, at det så tett med planter, det tror jeg negativt. At de blir sterkere og kraftigere korn når du har færre planter på gardmeteren
enn at du har sammenlignet litt tilbake til høstkorn igjen, så liksom tidligere når vi telte planter og greier, og når vi liksom telte både 1000 og 12 og 1500 planter, så var det liksom en kilo per plante. Så da var det 1500 kilo korn, og det blir ikke. Men når det så tett, så blir det som regel dårlig avling, for korna blir for små. Største avlinga, den får vi når vi kanskje på 800 planter på kvadratmeteren, kanskje på 600 også. Og det, men der har vi mye å lære, altså. Det men som sagt, så jo ikke et år helt likt, altså. Det så nå det bare å håpe at vi får litt regn, så blir dette bra I år også. Ja, hva planen videre her på dette skiftet, og generelt ellers I dyrkinga? Planen akkurat på dette skiftet vel egentlig ikke tenkt å ha høstkorn nå til høsten. For vi har jo arealer som vi har både bønner, vi har erter og vi har bygg som det da tenkt å så høstkorn på til høsten. I 2018 så sådde jeg jo alt arealet med høstkorn. Da hadde jeg ikke en kvadratmeter igjen til å så om våren. Så da var det all in det året. Hadde jo litt flaks, det ble jo veldig bra. Så det, men da med å, det sånn vi kan gjøre I sånne type år. Men både på grunn av vekstskiftet og sånn som I år, så har jeg jo bare 200 mål med høstraps. Der har vi også tenkt å så høstveite til høsten. Det jo alt høstkornet jeg har I år, og det var på grunn av at jeg hadde så mye året før, og høstkornet til høstkorn, det skal jeg ikke ha. Så, og vi jo, prøver jo å ha et vekstskifte med både raps, høstraps, erter, åkerbønner og havre og bygg I vekstskiftet. Så målet jo å prøve å ha et 7-årig vekstskifte, men I praksis så klarer vi ikke det helt, for at det året ikke like. Får vi et 2018 år igjen, så det jo egentlig veldig fristende å så mye høstkorn igjen. Men I et normalt år så ligger vi på en sånn 50-60% areal med høstkorn. Du har en liten andel eller noen prosenter av dette jordet der det ikke havre. Tenk på noen ytterkanter. Ja, det helt riktig. Det nytt av året. Det jo, vi har jo sådd insektsvenn, som det på fagspråket heter, og det jo for pollinerende insekter. Det har vi sådd rundt stort sett alle jordekanter. Vi har også tilsådd noe areal, der får vi jo tilskudd for 2 meter. Rundt. Vi har jo sådd 3 meter, for maskinen var 3 meter, så da ble den 3 meter. Så, og vi har jo noe areal som utsatt for både litt flom og vannveier. Der har vi jo sådd 6 meter, med både en blanding av insektsvenn og gras. Da. Jeg har hatt lite av det før, men nå har vi jo sådd ganske mange kilometer rundt de fleste jordene da, med insektsvenn. Det, sånn som på rundt dette skiftet her, så har vi jo veldig lite areal som ute mot skog og greier, så det jo ikke veldig dårlig mot ytterkanten, men det jo stort sett dårligere den første runden rundt ytterkanten, og hvis vi da kan tilså med noe sånt, så jo det en litt vinn-vinn, og da spirer jeg litt dårlig I forløpig, men jeg har jo sett arealer som har vært tilsådd I fjor, og det ser jo veldig fint ut da, rundt jordekantet, og kan vi være med og få mer insekter, det har vi også veldig brukt for. Og det jo litt, jeg har jo, det nå mange år siden jeg har sprøyta noe av arealene mine mot insekter. Det bruker vi ikke mer. Det tror jeg ikke bra vi driver med heller. Så det har jeg kuttet helt ut. Og det vil være en fordel med å få mer insekter rundt jordekanten med bier og humler og alt dette her som vi har brukt for I fevnene. Så tror jeg det vil også være med å hjelpe oss. Nå jo ferdig med våren, og det jo en travel tid på året, men du deler året litt inn I perioder sånn arbeidsmessig.
Ja, det jo det gjør vi jo. Det klart at den travleste tida vi har, det jo egentlig ifra nå egentlig og fram til Sankthans. Det gjelder jo eller fra våren har jo en del høstkorn og så det jo går jo etter med både da jo enten noe gjødsling eller sprøyting eller såing og greier og nå jo ugrassprøyting som står for tur. Dette arealet vi på her som det havre så det jo planlagt to delgjødslinger til i denne her og så blir det jo nå ugrassprøyting og så blir det jo i hvert fall en runde med stråforkorting. Jeg har vel egentlig planlagt to runder, for jeg har vel tro på at vi skal få regn og vi skal ha god avling, så da må vi ha på litt stråforkorting så den skal stå på beina. Og det åkeren må stå. Vi har 100 kilo avlingstap der vi har legde. Så legde kan vi ikke ha, for det tapper vi penger på. Så da er det modus start som tenkt her i havern og en runde med trimax etterpå. Soppsprøyting jo lite i havern, men det har jo hendt, men det må vi jo se. Byggåkeren jo som regel to runder med soppsprøyting. Etter Sankthans så jo, for da begynner jo å avta veldig på både sprøyting og gjødsling. Så da det jo om å gjøre å prøve å få litt grann ferie, for det vel eneste tida på året jeg har muligheten til noe litt grann, for om vinteren så driver vi med snø, så da det heller ikke noe ferie. Men vi har jo, jeg deler jo inn egentlig året jeg jo som vinteren, våren, sommeren og høsten, og våren har vi jo pratet en del om nå, når det sommeren, og så jo litt, kommer jo litt an på hvor lang ferien for har vi, når vi har både høstraps og hatt noe vårveite, så jo innhøstingen ganske lang. Og da begynner jo, har vi jo treska i juli, og det siste kanskje i slutten av september, så da det ganske lang treskesesong. Og så prøver vi når vi har treska, vi sår jo en del fangvekster om høsten. Der har vi nå sådd tidligere, så har vi jo sådd ut fangvekstene med gjødselsprederen i stående åker, for da eneste måten å få tilskuddet på. Men nå det jo heldigvis noen som har tatt det fornuften og skjønt at hvis vi kan at vi kan så det etter at vi har treska. Det har ikke kommet noen dato på når det en frist på når det siste sådatoen men det står at det skal være godt etablert. Så jeg tror vel det at du så dette her nå fangvekstene nå etter 1. september. Da klarer vi ikke å få det godt etablert. Så målet å håpe å få det vi skal ha med fangvekster og få sådd det rundt 25. Da vi ganske sikre på å få god etablering. Det som ikke fangvekster på, det skal høstarves. I hvert fall en gang. Får vi da en god gjenvekst av spillkorn og ugras, så vil jeg heller kjøre en runde til om høsten, så jeg får tatt det spillkornet og det ugraset, enn å kjøre rundløp. Selv om vi prøver å ha et mange års vekstskifte, så blir jo alltid noen forandringer på noen forskjellige skifter. Hva skal vi så? Hva skal vi ha fangvekster? Hva skal vi prøve å satse på av høstkorn? Og der det jo veldig mange scenarier du må liksom tenke gjennom for å lage en plan. Det skal jo kjøpes inn gjødsel og såken. Det jo som regel, vi prøver jo å få inn alt dette varene, i hvert fall før jul. Så det jo den, akkurat den biten der blir jo gjort mellom våren og høsten, da, kan du si det. Og da jo ja, det vel så vi på ny runde da, når vi kommer til våren med nye blanke ark igjen. Hva er den morsomste veksten å dyrke?
Det tror jeg vel må være høstvete. Når du, hvis du da får sådd og får en tidlig og får en god etablering, og du vinter, du får en passe høst utover, og vinteren ikke kommer før vi begynner å nærme oss julaften, og så har vi en par måneder med vinterdekke, og når den begynner å stikke fram i slutten av februar, førsten til mars, og den er grønn og fin, da er det gøy. Og vi da kan begynne å fantasere om å være medlem av 10-tonnklubben, det må være det beste. Og når du da ser den og følger med på den veksten utover og ser hvor fort det går, og når vi kommer da og setter treskeren i den åkeren, og du ser avlingsregistreringen har fire tal hele tiden, da er det gøy. Så da er det bare om å gjøre å sitte og kjøre, så disse her som kjører unna kornet virkelig er svette i panna. Da er det morsomt å sitte på treskeren. Vi får håpe på sånne forhold igjen. Lykke til. Ja, takk.